bak, foran, siden. Alle hører? Nei! Nei! Skrik stopp, DLD! Stopp, DLD! En gang til. Stopp, DLD! Ja, greit. Alle hører meg. Alle hører meg. Jeg vil si tusen takk for at dere alle sammen kom. Det er helt fantastisk. Jeg vet det er kaldt, jeg vet det er jævlig, jeg vet det er kjipt og alt det der greiene der. Det er fortsatt fint dere kom. Vi starter med appeller nå, egentlig. Det er ikke noe vits å vente noe lenger. Først skal jeg starte med å forklare hvorfor Høyre og Arbeiderpartiet ikke er her, siden det er de to som liksom er hovedpersonen i dette lille dramaet vårt. Arbeiderpartiet kunne ikke komme fordi jeg fikk tak i dem først i går. Og de trenger åpenbart mer enn 24 timer på å forklare sitt eget standpunkt. Det sier shit om Arbeiderpartiet. Høyre har ikke kommet med noe offisielt standpunkt, så de vil heller ikke komme for å kverulere litt. Og derfor står vi igjen da med Rødt, Sosialistisk Ungdom og Unge Venstre, Grønn Ungdom, som representant for politiske partier i dag. Første mann ut er fra Rødt Oslo. For det, mitt navn er Bjørnar Moxnes, og jeg er nestleder i Rødt. Det er veldig hyggelig å se så mange samlet her i kveld. Og vi er samlet her for å gi en veldig tydelig beskjed til representantene fra Arbeiderpartiet og Høyre. Og det er et klart og tydelig nei til DLD. Stopp DLD! Stopp DLD! La den høre. Stopp DLD! Stopp DLD! Det viktigste for oss er at direktivet snur opp ned på et av rettsstatens viktigste og mest grunnleggende prinsipper, at du er uskyldig inntil det motsatte er bevist. Med direktivet anses vi alle som mistenkte og behandles deretter. Det er en avgrunn for en stat mellom å overvåke potensielle kriminelle og overvåke alle landets innbyggere. Direktivet vil først og fremst ramme alle oss som ikke er kriminelle, som ikke har noe å skjule, men som vil ha privatlivet vårt i fred fra staten. Personvernet er helt grunnleggende i en rettsstat. Retten til privatliv omfatter å kunne kommunisere privat uten at det blir registrert. Det omfatter retten til å kunne ringe eller sende en e-post privat uten at myndighetene registrerer hvem du kontakter, når du gjorde det, og hvor både du og den du kontakter befant dere. De fleste av oss har et eller annet vi ønsker å holde hemmelig. Og det er stort sett helt greit at vi får holde på de hemmelighetene. Du har ikke skumle hensikter hvis du går en tur ut i skogen. Likevel kan du ha lyst til å være for deg selv og ikke bli registrert og overvåket av myndighetene selv om du er fullt ut lovlydig. Det er essensielt for friheten vår og dermed også essensielt for demokratiet. Hvis noen syns at det er helt ok at staten skal vite alt om hvem du kontakter, når du gjør det, og hvor du er, så er de personene kanskje med i Arbeiderpartiet. Men de personene bør likevel, av hensyn til oss andre som ikke syns dette er ok, faktisk gå mot datalagringsdirektivet. Fordi prinsippene om ytringsfrihet, prinsippene om personvern, er først og fremst til for å beskytte mindretallet. De skal begrense statens mulighet til å overvåke, til å registrere. De skal begrense maktas mulighet til å innskrenke rettighetene for de som makthaverne til enhver tid er uenige med. Derfor er det viktigste nei til dette direktivet. For å si det enkelt, helt til slutt. Resultatet av å innføre dette EU-direktivet, det vil være å overvåke alle oss lovlydige norske borgere, og samtidig la drittsekkene få gå. Jeg er ingen dataekspert, men jeg har fått meg såpass som at hvis du bare bruker Skype, så kan du unngå å bli registrert ved på det direktivet vi her snakker om. Og hvis jeg vet det, så vet også de
ekstremt kriminelle i Norge om disse mulighetene. Derfor er direktivet ubrukelig for å hindre kriminalitet, men veldig brukelig for å begrense ytringsfriheten vår, for å tråkke på personvernet vårt og for å invadere privatlivet vårt. Derfor nei til DLD. Takk for meg.